Oi, folk kan triks, andre klapper, og hei, hei på deg. Hjertelig velkommen til sportsklubben. Vi er fortsatt ikke tatt av skjermen, så vi prøver igjen. Og i dag skal vi rett og slett ha det drita hyggelig som jeg liker å si. Og til å skape godstemning så har jeg med to av de flotteste attraksjonene Østlandet har å by på, nemlig Helene og Mats. Velkommen. Tusen takk. Tusen takk. Finnes det noe bedre i verden enn å være med i sportsklubben? Svar ærlig. Ja. Men det kommer ganske høyt. Det er veldig hyggelig å være her. Kan vi få en topp tre? Sånn raskt? Nei. Nei. Nei, det har brent meg på før. Jeg lærer av mine. Det blir for perverst. Ja, ja. Ja, som du nødvendigvis går alltid i den kategorien. Men hvordan har du det? Jeg har det ganske bra, ja. Lite å klage på. Trives. Gleder meg til en kommersiell halvtime, som vi sier, med dere to. I gode venners lag. Ja, gode kollegers lag. Ja. Men i forrige uke, Mats, så viste vi en framifrå reportasje med Celina Jappé, en veldig meritert danser her i Norge. Dyktig sånn. Ja, veldig dyktig. Men du klarte å si følgende. Jeg har aldri vunnet noe som helst, men så driver jeg heller ikke med idretten. Vi har sånne tullegrener som det der. Det sa du. Det sa jeg. Og det var ikke vondt ment, men jeg ser ettertid at det kan oppleves som flåsete, og da litt nedverdigende, og det var overhovedet ikke intensjonen. Nei, men da fikk du rett og slett en invitasjon av Celina Jappé for å prøve deg i disse øvelsene. Se på det. Alle her har sett innslaget, så alle her har stemplet meg som en dust og en dansehater. Hei, Mats. Hei. Hyggelig. Jeg får litt sånn ståpels når jeg ser hva det er planen jeg skal være med på her. Skal du stå her når jeg skifter, eller hvordan er det? Jeg er jo litt flau. Dere kan lukke igjen døra litt. Ja. Skal vi gå bort her, kanskje? Ja, der vet du. Der satt den, ja. Der, ja. Nå ser jeg stjerner. Du står der på egen risiko. Ja, jo da. Oi, der, ja! Aldri ta salto. Eller prøvd. Altså, jeg gjør ikke alt for VGTV. Shadows Accepted. To. Ja, greit. En. To. Hepp. Åh! Det ble en narspill, dette. Du klarer ikke å gjøre noe særlig verre enn den der. En. To. Åh! Ok, vi prøver litt mer guttediskotring kan vi kanskje gjøre. Så. Det var feil. Det er naturlig for meg å gå ut. Og så skal jo dette her liksom egentlig se litt mer elegant ut, da. Ja. Det bare ser ikke så elegant ut, men du har trinnen inne. Ja. Det er den takta det egentlig skal gå i, da. En, og to, og tre, og fire. Men dette her liksom blir bom, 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 bom. Ja, men den, ja. Det er andre vei. Andre veien, ja. Terningkast 2, kanskje. Ja. Det er ikke mer enn det må være. HMS-en er i orden, i hvert fall. Synger man med, eller er det liksom ett minutt, eller? Her skal man henges ut. Ja. Okay. Og tre. Tre, ja. Selvfølgelig. Når det kommer til disse grenene, så sier vi at de er ikke tullete, men de er fortsatt uoversiktlige. Litt uoversiktlige for meg som ikke kjenner det. Ja. Er det et gammel gøy kompromis? Ja, det kan vi være enige om. Og det er vanskelig for deg å forstå alle grenene. Ja. Skal vi klemme den ut bare da? Ja. Vi klemmer den ut. Please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Ja, det er rett og slett litt vakkert. Ja, er det ikke det? Jo. Hvordan var det? Det var, altså, dette mener jeg. Jeg har jo en ytre respekt for den idretten der. For det er så mye forskjellig de gjør, og jeg var ikke i nærheten av noe av det. Det som var interessant var at de drev en del sånn teknikktrening, sånn som vi gjør i fotball. Altså, sånn som når vi har passningsøvelser, så står vi på rekke, slår en passning, går bakerst i køen. Og det gjør de bare med, for eksempel da, piruetter. De står to på rekke, fram, tar en piruett, går tilbake. Mm. Så det er altså... Jeg er ikke i nærheten. All honnør til de som driver den idretten. Og alle grenene. Tanker? Jeg synes Mats var overraskende flink, altså. Det jeg synes jeg var sporty. Det var lov å si den, men takk til han som har klippet det. Ja. Ja, ja men påpekte jo at det ikke var så graciøst, kanskje. Men jeg synes du var flink, ja. Hvor lenge var det der, da?
20 minutter? Ja, vi hadde i hvert fall til råopptak på 70. Ja, dette det beste som har hentet ut, ja. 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 Ok, tar tilbake. Ja. Vi må jo se på litt andre ting som har skjedd på kloden også i det siste, og jeg er rett og slett tom for ord. Jeg vet ikke hva jeg... Dette er da i Finland. Det er mesterskap i Hobby Horse. Det er 200 deltakere. 1000 tilskuere. Det er ikke en sketsj? Nei! Det er ikke sketsj. Den er fin, ja. Jeg må bare gi dere ordet, folkens. Dette er jo det vi er veldig inspirerende sånn til kroppsøvingsyrke. Er det? Sånn, ja, det er alternative røsleaktiviteter skal vi gjøre. Dette er det tåpligste dummeste jeg har sett. Ja, men man kan jo... Det er veldig sånn labbetjens, da. Man kan få det til. Men det som for eksempel er i sprangridning, da. Ja, ja, ja. Det som er imponerende der, er det da for hesten... Altså, det går ut på er å få hesten til å tese som du ønsker. Å hoppe, og kanskje... Og her da, hele poenget med idretten faller bort. Og ikke minst da den der hvor du skal... Altså, den der øvelsen med hester hvor du da skal få den til å gå som en menneske. Ja. Her skal du da prøve å late som du er en hest som later som du er en menneske. Jeg er enig i at det er ikke noe idrett. Det er ikke stor idrett. Det er veldig tullete, men som en gren i en kroppsøvingstime. Veldig bra. Men altså, jeg ble offer her på mandag. Jeg fikk ikke tilsvarsrett innen fotball. Disse her fortjener jo, altså det er litt uproft altså ikke la de får muligheten til å svare for seg. Her sitter vi og slakter. Ja. Altså, der igjen går vi sammen og feller. Uproft. Ja. Vi er da journalister. They think that we think the horse is alive, which we do not. We understand that it's dead. We understand that it's dead. Var det tilsvaret deres? Ja. De vet at hesten ikke er levende? Ja. Okay. Ja, det kom det vinne ut da. Ja. Ja. Nei, fortsett med det som trives, men jeg har et råd. Foreldre, innimellom må dere sette foten ned. Det er ikke alt unga bør drive med. April Summers, hun er mest kjent for å være Playboy-modell, men hun fikk plutselig litt lyst til å se henne på etappe av Giro d'Italia. Og det er ikke så lurt, egentlig. Oi! Mats! For et hespetre! Ja, det mener jeg. Altså, hun har fortjent å bli mokka ned med trynet i asfalten og ødelagt alt hun lever av. Dette er så provoserende. Det er sånn ulykker skjer. Idioter som står langs veien og ser på sykkelritt. Ja. Hun er ikke interessert igjen. Hun har sikkert stått i flere timer og ventet. Så kommer de, og da snur hun seg mot kamera. Hun gjør for egen del. Altså, dette irriterer meg. Hadde det ikke vært for at hvis hun hadde blitt påkjørt, så hadde hun også gått utover syklistene. Så du fortjent en god trøkk 16 og vel så det ned i asfalten. Trøkk 16, jeg hørte på en stund. Ja, sin forrige gang. Hva stemmer det? Ja, ja. Men du er jo syklist. Ja, her synes jeg Mats har rett. Altså. Det her er utrolig irriterende. Det skjer jo i mange idretter, men det er livsfarlig. Kun dødd. Det er... Ja. Thomas Kasprysk, han hadde englevakt, vil jeg si, da han prøvde seg i Rally Islas Canarias nylig. Og han kom rundt svingen. Treffer. Uff. Det er jo... Der er det langt ned. Ja, det er et stykke ned der også. Men det er nå så at han kolliderer. Men han får jo livet i gave. Han kommer ut. Ok! Alt i orden. Null stress! Man har jo med seg en kartleser også, vet du. Og der... Suverent! Men er vi sikre på at det ikke er kartleseren som kommer ut først? Det kan hende. Ja. At ikke sjåføren gikk over fanget på kartleseren. Det er faktisk et godt poeng. Ja. Men er det ikke deilig å se livsglede? Altså, vi har det bra. Jo. Jo, jeg var veldig fornøyd med at han selv hadde kommet ut, hvertfall. Ja, ikke så opptatt jeg for kameraten. Nei, han bare løper av gårde. Jeg er ok. Ja. Men det er jo en for en og alle hver for seg når du er i en nær-døden opplevelse. Ja, men det er jo en del ting. Altså, for å høre, de har jo åpenbart englevakt der. Han kjører jo sånn som når jeg spiller bilspill. Ja, jeg også. Da bruker jeg autoværene sånn som du bruker den der gjæret på bowling. Jeg bruker det bevisst. Det er interessant. Og så er han fotografen på andre siden av veien som er helt iskald når du står ut av bilder han. Og så til slutt, vi har ikke tid til en sånn kort historie. Jo. Har vi det? Ja. Eller du må jo svare ja. Du vil eventuelt klippe det bort bare. Ja. Men OK, vet du hvor det kommer fra? Ja, det er... Ja, du vet, ja. Ja, men da kan du ikke la være å fortelle historien. Ta historien da. Ja, nei, altså, det var da når de kom tilbake fra krigen før. Så da hadde de et ark med mange som hadde drept, og når det da sto 0K killed,
ok, da var liksom alt er ok. Mm. Så der, ingen drept. Vi skal ha ukas Riks-TV-klipp. Og hvor vi skal nå? Jo, vi skal til serbiske MMA, må vite. Og der har det vært sterke scener i det siste. For fighten mellom Vazo Bakuzevic og Stefan Zviera eskalerte en smule. Han kommer med et såkalt ulovlig spark, som ikke da er tillatt, og han blir diska. Og det provoserer jo andre til stede. Og temperaturen er jo tidlig, og folk kommer inn og skal slåss. Jeg har aldri sett serbisk MMA før, men jeg ville tippa det, ville sett noe sånn ut som det her. Han i grønn genser er fin. Han er åpenbart, det er sånn jeg ville gjort, jeg ville tøffa meg. Han tøffer seg, men han vil ikke slåss. Så han bare går bak i køen og later som han skal slå. Men du har jo vist deg som ganske temperamentsfull på fotballbanen og sånn i det siste. Har du vurdert MMA? Jeg kan si... frem til nå, jeg har aldri slått et menneske. Eller dyr, for den saks skyld. Jeg har aldri slått noen. Men er du enig at du til tider er en nevemagnet selv? Ja, det har jeg fått høre ofte flere ganger. Om ikke daglig, så i hvert fall ukentlig. Så jeg ville jo da... Det er ikke noe god egenskap å være nevemagnet i MMA. Nei. Nei. Nei, ikke hvis du har lyst til å vinne eller leve. Ja, det har man ofte når man driver med idrett. Ja. Ja, du kan få sagt det. Ja. Michael Eaves, han er en kjent reporter på ESPN, men han fikk uante utfordringer da han skulle rapportere fra en basketkamp nylig. For you and some of the viewers at home to watch tonight, if you go back to the four regular season matchups between these two teams, the Spurs won three of those. Every time LaMarcus Aldridge caught the ball, that's when the Rockets sent a double team. Game one, they didn't do it, but it seemed like, pardon me, that's what he was expecting. So we'll see if that changes tonight. As I'm literally choking on a bug, Lisa. Can you believe that? National television, I'm choking on a bug. Get this man some water. Forget Aldridge. Hey, water boys, my man Michael Eaves needs some water right now. Hey, Eaves, I do have a note here for you. Who chokes on a bug inside? I'll tell you what, everybody there in game one for the Spurs. But I want to mention Rockets starters outscored the Spurs starters 77-44 in the first three quarters. Something there has got to change tonight, and that includes Pau Gasol. I'm letting you go, Michael. Go. Enjoy the game. Da må man jo si dem som alle i TV alltid sier. På direkte sendt TV kan alt skje. Har du jo opplevd det? At du på en måte at et insekt har kommet inn? Ja, mange ganger, men jeg synes han lignet på Mats. Unnskyld? Når Mats skulle prøve å ikke le. Veldig lik. Ja. Men artig at du sier det, for jeg har jo... Jeg får et sånn 5-10 sekunder før jeg skal nyse, så får jeg et nysefjes, hvor det er sånn tidlig stadium av nyseprosessen. Og da blir jeg sånn, da begynner jeg sånn, så får jeg sånn... Og så kommer nyset. Dette kan vi aldri... Bruk det gjerne som skjermbilde på mobil. Mats Hansen til en nysefase. Når vi først er inne på insekter, så er det en som faktisk kom utenfor en litt større utfordring hva angår småkryp. For det er helt riktig, Mats. Han fikk rett og slett et insekt inn i dressen mens han satt på motorsykkelen. Og det kan på en måte gjøre større skade, tenker jeg, enn hvis du sliter litt på direkten, Helene. Ja, veldig mye. Det så ut som han lagde en sånn brok. Ja, det var det jeg tenkte på. Ja. Det kan jo være det han gjorde, men så tenkte jeg det var bedre ettertid å si at det var en insekt. Men hva er målet hans her? Har han når han sitter på sykkelen, har han et håp om at han skal få den vepsen ut? Hva gjør det sånn? Eller drepe den, kanskje? Bare... Ja, kanskje det, ja. Stakar. Fikk han på nipperen, eller? Men jeg tenker sånn, du er jo altså, smertegrensen er jo ikke veldig stor hvis det er en liten veps. Man klarer jo å fortsette konkurransen. Men vet du om man er allergisk mot vepsikker? Den så ikke veldig allergisk ut, Mats. Utseendemessig? Nei, nå som vi fikk se skadeområdet. Jeg vet jo om man ble stikket. Har du blitt så tøff at du... Liksom, nei, veps gjør ikke vondt. Det har faktisk skjedd. Ja. Weston Wilson, han er en idrettsutøver du neppe har hørt om. Men nå skal du få se en i aksjon. For han tenkte da han skulle spille forrige helg at dama mi, hun skal få ta første kast. For her har vi jaggu med store planer på gang. Nei. Det er vel mulig å tenke seg til hva som skal skje. Æsj, tenker jeg. Dette... Altså, jeg sa jo i sted at dette var dumme. Dette hestegjene er det dummeste sett. Det er god konkurranse med deg. Dette er det verste jeg har sett, da.
Vi har jo hatt noen frierier i dette programmet tidligere. Pinligste jeg har sett. Helena, er det drømmen at din kjære går ned på kne og... Jeg blir så... Jeg blir så flau. Jeg håper det der. Jeg håper en av de jeg utro, det bryllupet der, ikke varer. Det fortjener ikke en sånn frieri. Ja. Så står det Siden sist, Mats, ja, så har rett og slett grove beskyldninger blitt rettet mot oss. Vi har blitt beskyldt for plagiat, og mer rette kanskje, eller? Det vil jeg si, vi hadde da en sånn lattervariant sist, hvor vi da omgjør å ikke le. Veldig morsomt. Mm. Og det så vi ærlig, det så vi på YouTube. Ja, det kan vi bevise. Ja, du har sendt meg en melding i påsken. Var det påskeverre, men dette skal vi gjøre når vi tilbake igjen, ja. Ja, ikke sant. Bad joke telling. Med åpenbart hvem vi har latt oss inspirere av. Ryddig. Ja, rett og slett. Dette er kreditering i høyeste potens. Ja, men enkelte tror ikke på oss. Ja, for vi da fikk jo da en melding på vår eminente Facebook-side, Sportsklubben. Ja. Følg den for øvrig. Ja, gjerne. Der var det noen som skrev en av, vi skal ikke si hvem det var, det var Nei. En radiokanal. Ja. Det var ikke NRK Minidisk. Nei. Det kan vi si. Ja. Og der, de sa, hvis dere påstår at dere ikke har kopiert dette fra oss, så blir det for dumt. Ja. Så da blir vel det for dumt, da. Ja. Vi har jo ikke gjort det. Nei. Ja. Men vi er jo smågjerne, for vi har ikke gitt oss enda. Vi fortsetter å konkurrere ja. Og i dårlige one-linere, og reglene er de samme fortsatt. Det er ikke lov å le. Hvem er favorittkomikeren til muslimene? Halal Eia. Det var elendig. Hvor bør du ringe hvis det blir helt mørkt i huset? Til opplysningen? Hva heter det når en kvinne har forskjellig størrelse på brystene? Jeg vet ikke. Hva heter det? Helena, hva heter det? Tidsforskjell. Det går jo ikke. Hvilken kleskjede sliter med dårlig hud? Akne? Har du tatt noe? Jeg tror jeg tatt noe. Nå er det tårer her, altså. Hva får du hvis du putter en hund i en badstue? En hotdog? Hva skjer om du får en kran i hodet? Kranienbrudd? Ja, det er bare å beklage snørr og tårer og svette og alt som er. Det er ganske morsomt der, Helene. Det er veldig morsomt. Du gråter igjen nå? Ja, nå gråter jeg av Jon Martin først og fremst. Det er veldig morsomt. For du får et tryne som ser ut som skal eksplodere. Vi går mer i gråt og snørr og svette. Ja, for du vet aldri om jeg skal nyse eller le. Nei, for jeg var oppriktig bekymret for trynet ditt en periode. Det var veldig, veldig rødt. Ja, men jeg prøvde å holde meg. Jeg burde kanskje bare gjort sånn nede og slått hull på ballongen, man kan si det. Men dette er ikke dette veldig gøy? Jeg synes det er veldig gøy. Jeg bryr meg ikke om noen har gjort det før. Jeg synes det er veldig gøy. Kan vi ikke gjøre det igjen? Jo, vi er så modige at dette gjør vi rett og slett igjen. Skal vi gjøre det? Ja. Og i neste uke så får du se enda mer av dette her. Så det er bare å glede seg. Mm. Har det vært hyggelig i dag? Ja. Jeg synes det. Jeg synes det. Ja. Jeg synes praten har gått godt. Det har vært ganske god i dag også. Ja. Bedre enn sist.
Jeg synes det har vært ganske, vi har vært ganske gode, men jeg synes Mats ganske dårlig på, på en måte, forbedre seg. Vet du hva? Det synes jeg var så godt sagt at det avslutter vi rett og slett med. Tusen takk for at du har sett på Sportsklubben. Vi ses igjen om en liten stund.